hans bil. Er du fornøyd med å kjøre gir igjen? Ja, I hvert fall fornøyd med å kjøre bil og være på vei. Det veldig fornøyd med. Ja, du det, ja. Og I Nord-Norge, der kjører vi bare rett frem. Sånn cirka rett frem? Ja. Så det på enden av veien, så du fremme. Sånn det I Nord-Norge. Ja. Søren, for et vær! Ja. Hæ? Det helt vilt. Det helt sykt! Hva for en jeger? Enda bær. Hva for en fiske? Hallo! Hallo du! Hei! Da vi inne I campingvognen vår. Veldig fin. En førsteklasses Finnmarkscampingvogn. Se her da. Vi rigget til. Vi benk. Her ligger Ola og sover. En luftelup over på deg. Så det jo veldig greit. Her det klart. Renner vi ikke inn. Nede I dumpa her. Her ligger jeg. En svær sovepose. Så det henge opp ting på veggene. Vester, alt mulig. Her ligger all grøt og grøtkittet vårt. Kanel og sukker og smør og alt som skal til. Og så det utgangen, hvis det noen som lurte. Det der. Der utgangen. Magnus, tenker du om dagen I dag? Jeg tenker det har vært litt sånn småfuktig. Ja. Så har vi fått fisk. Det har vi, ja. Eller I hvert fall du. En campingvogn. Mm-hmm. Vi går for så vidt, men vi har funnet ro I den. Ja. Jeg på vei ned I dagens første stryk. Vi ligger rett på nedsiden her. Da vi veldig spente, som vanlig, når vi kommer til stryk. Vi får se om det ligger noe storørret på lur. Får vi se da. Vi nede I et av de mange stryka. Akkurat fått ut I stanga. Været har begynt å komme seg. Vi har fått sol. Det har ikke vært så godkjente med. Og derfor har det vært såpass lite filming også. Men
flotte små stryk som vi går over og padler og fisker. Ørretten glimter med sitt fravær. Da vi altså helt på toppen av Akkanasjavri. Elva som leder ut til Karasjokka. Her vi nå det ikke mange mennesker som har vært. Nå har vi padlet oss oppover og slept med oss paircraftene i en par timers tid. Og kommet hit, spist litt grann grøt og kost oss. Vi har til og med fått litt ørret og mistet litt mer. Yeah.